Opplysningsplikten en hjørnesten i vårt demokrati. Den grunnlovsfestet. Det en del av det som gjør at demokratiet vårt skal være gjennomsiktig. Det skal sørges for at beslutningene blir bra. Det skal sørges for at den politiske debatten foregår på bakgrunn av de faktaene som til hver tid tilgjengelig. Opplysningsplikten det som gjør at vi et demokrati. I et lite land hvor mye av makten og utredningskapasiteten ligger hos staten, så det at staten plikter å gi oss god informasjon, som basisen for at vi kan faktisk ha et levedyktig og godt demokrati fremover. Derfor brudd på opplysningsplikten også veldig alvorlige. Derfor det å holde tilbake opplysninger en måte man kan manipulere den politiske debatten på, til egen politisk gevinst, noe som ikke I tråd med det som grunnleggende demokratiske verdier. Det sånn at regjeringen har gitt relevante opplysninger på de riktige tidspunktene? Helt åpenbart ikke. For Høyre var det sånn at vi var I gråsonen på spørsmålet om hvor alvorlig dette var, inntil vi fikk den gjennomføringsrapporten som dokumenterte at Stortingets behandling av testsenteret ble behandlet på sviktende grunnlag fordi regjeringen ikke hadde vært åpen med de opplysningene de satt på det tidspunktet. Og hele komiteen sier jo I en omtale av hvor viktig testsenteret for den videre oppskaleringen, så konkluderer de med komiteen mener at testsenteret svært relevant I forhold til bygging av fullskala CO2-rensing på Mongstad, og forutsetter at evalueringen av teknologitester på TCM tas med I investeringsbeslutningen for et fullskala CO2-renseanlegg på Mongstad. Hva sier da rapporten om realismen I Stortingets merknad? Der står det en fullskala fangstanlegg som skal være operativ I short term, altså 2015-alternativ I denne rapporten, vil derfor ha meget begrenset nytte av testsenteret, og må I praksis planlegges og bygges uten designinformasjon fra testsenteret. Men det vil være læring fra driften, men altså investeringsbeslutningen vil ikke dette ha noen påvirkning. Stortinget har skrevet en merknad de kunne latt være å skrive på sviktende grunnlag hvis denne rapporten hadde vært lagt frem. Hva sier også denne rapporten? Jo, den sier at det viktig å peke på at et fullskala renseprosjekt som skal følge en aggressiv tidsplan, ikke I særlig grad kan drive teknologiutvikling, man må I stor grad basere seg på state of the art aminteknologi. Ja, den sier at skal du ha en tidsplan som da 2015-16 I denne rapporten, ja, så det ikke et månelandingsprosjekt. Da det state of the art. Da hele argumentasjonen til statsministeren om at vi skal bruke så mye penger som dette for å skape ny teknologi, ligge ledende I verden, ja, da ikke det mulig å realisere. Jeg skjønner ikke at Stortingets flertall kan si at dette ikke var relevant informasjon som Stortinget skulle hatt I hende fra den faglige myndigheten som håndterer investeringen på vegne av staten når vi fattet beslutningen om testsenteret. For det ville ikke stått det som står I innstillingen hvis vi hadde visst dette. Og debatten I salen ville vært en helt annen. For hver som går inn og leser 7. mai-debatten, ser jo at det en debatt hvor vi enige om ambisjonene, men hvor vi lurer på om regjeringens tidsplan kan holde, og hvor vi avfeies ganske arrogant fra taler på taler fra opposisjonen og statsråden, fra posisjonen og statsråden, på det at vi henviser til at Statoil sin masterplan faktisk sier at dette ikke går. Og når vi da har en statsråd som sitter på et dokument som sier at de enige med Statoil, ja, vet du, da Stortinget rett og slett ført bak lyset I forhold til den debatten som gjort. Før vi fikk denne rapporten, så mente vi at det burde vært informert bedre. Det var kritikkverdig at man ikke hadde fått den nye informasjonen. Når vi fikk denne rapporten, så vi at regjeringen har sittet med informasjon som skulle vært tilført Stortinget på et tidspunkt hvor Stortinget fattet beslutninger og diskuterte denne saken, og hvor et enstemmig Storting har skrevet ting I en innstilling som altså ikke mulig å gjennomføre hvis man samtidig har tidsplanen. Jeg mener at av hensyn til demokratiet det viktig at posisjonen tar inn over seg
betydningen av opplysningsplikten. I dag settes det en ny standard fra opposisjonens side på hva en regjering kan tillate seg å unnlate å informere Stortinget om. Det synes jeg beklagelig. Da blir det replikkordskifte. Første replikant Helga Pedersen. Deretter Bård Vegar Solhjell. Pedersen. Høyre bidrar til å spre betydelig forvirring om Gassnovas anbefalinger til regjeringen. I Energi- og miljøkomiteens veldig grundige høring tidligere i vår så uttalte Gassnova-direktør Bjørn Erik Haugan at, sitat, «Gassnova og Statoil har arbeidet systematisk med sikte på investeringsbeslutning i 2012, men ga det råd 22. mars i år om å gi seg litt bedre tid.» Dette bekrefter det statsråden selv har opplyst i Stortinget, mens representanten Solberg derimot mener at Gassnova ga denne anbefalingen allerede i april i fjor. Mitt spørsmål hva det representanten Solberg vet om Gassnovas anbefalinger til regjeringen som ikke Gassnova-direktøren vet selv? Solberg. Jeg har da lest gjennom denne rapporten. Og blant annet så står det i denne rapporten som jeg nettopp har sitert, at man mener at man ikke får noe informasjon om testsenteret som kan bidra til investeringsbeslutning og design med det tidspunktet som har fortsatt holdt fast på 7. mai. Det faglig relevant informasjon som det viktig for Stortinget å få. Denne typen vurderinger og påpekninger og opplysninger dreier seg ikke om når man sluttferdig i en etat. Det dreier seg om at statsråden objektivt skal informere om de opplysningene han sitter med, som har betydning for hvordan Stortinget utformer seg. Og mitt spørsmål tilbake, hvis det hadde vært mulig, ville vært, hva hvis føler egentlig ikke de som står bak en merknad som da ikke holder vann i forhold til sin egen debatt 7. mai, hvor statsråden ikke har informert dem om at det de har skrevet under på i denne innstillingen, det det ikke faglig grunnlag for det sier altså det faglige utvalget, faglige instansen, at det ikke mulig å få til. Neste replikant Bård Vegar Solhjell, deretter Trygve Slagsvold Vedum. Men som det etter hvert nå godt redegjort for her, så det lagt fram omfattende informasjon om faglige vurderinger, komplikasjoner, fra de rådene man fikk om at det krevende, men gjennomførbart. Men jeg vil spørre representanten Solberg om det jeg ikke fikk svar på av representanten Jensen, nemlig den merknaden som Høyre også var med på, om at det fra i desember, om at det allerede nå varslet utsettelser i forhold til mål om et fullskala CO2-fangstanlegg på Mongstad innen 2014. Spørsmålet altså, det blir henvist til rykter, ting som har stått i avisene. Punkt 1, refererer en merknad fra Høyre og FrP om at det varslet utsettelser, til at det baserer den seg på rykter, tanker de har om det, eller at det faktisk mener at de har fått noe informasjon som gjør den relevant. Og punkt 2 hvis de var varslet i fjor, hva det de ikke varslet om nå, som de var varslet om da? Erna Solberg. Det står ikke i den merknaden at regjeringen har varslet, men hele debatten 7. mai i fjor, altså et halvt år før det, dreide seg om en ting. Spørsmål fra opposisjonen om de varslene som kom fra Statoil om at de ikke klarte å nå tidsfristen. Da avviste regjeringen det blankt. Til tross for at de altså da satt med en rapport som når de selv skal vurdere short term, altså så raskt som mulig, så sier man at vurderes oppstart i 2014 som krevende, og så sier de og vil ha et spenn fra 2015 til 2016, tredje kvartal, for å kunne gjennomføre det de kaller short term, som ikke et månelandingsprosjekt, som ikke det Jens Stoltenberg som statsminister har lovet oss, og som vi har sagt ja til, for kan vi være med på og sørge for at vi får CO2-rensing som en del av virkemidlene våre i klimapolitikken, så synes vi det veldig bra. Men vi vet også at dette fort kan bli eksempler på det vi aldri mer skal gjøre, for hvis det koster for mye penger og ikke bringer frem ny teknologi. 7. mai allerede stilte vi spørsmål ved de rådene som har kommet andre steder fra. Regjeringen har nektet frem til nå. Neste replikant Trygve Slagsvold Vedum. Jeg kjenner representanten Solberg som en dannet representant, så jeg ber henne oppklare en problemstilling. I dag i Aftenposten sier Bjørn Erik Haugan igjen at han ga sitt råd til statsråden den 22. mars. Representanten gir inntrykk av noe annet.
mener representanten at Haugan lyver? Punkt 2, spørsmål. Du viser til samkjøringsrapporten. På side 21 så står det at det er krevende. Men når man leser rapporter, så bør man lese alle sidene. På side 69 så står det at det er 13 mulige teknologier for å realisere prosjektet innenfor de rammer som er lagt. Er du enig i det, representant Solberg? Presidenten vil bare bemerke at all tale skal rettes til presidenten. Erna Solberg. Presidenten, jeg er helt sikker på at Haugan mener, og har sikkert fått beskjed også om å si at rådet kom den gangen de var ferdig med konklusjonene sine. Men det holder ikke med opplysningsplikten. For når man har fått en faglig rapport som gir faglig stor tvil, selv om man i Gassnova ikke har konkludert med nye råd, så skal det tilfalle Stortinget. Det kan ikke være sånn at man kan vente med at underliggende etater skal komme med konklusjonene sine på bakgrunn av de utredninger de har gjort, inntil man informerer Stortinget når man får så alvorlige brudd på opplysningsplikten som vi ser her. Det er fortsatt tilbake til det. Statsråden satt i salen og så at Stortinget la inn forutsetninger for testsenteret som ikke holdt med de gjennomgangene som ligger i denne rapporten, og som nå er dokumentert at ikke holder.